Nei, jeg skal ikke prøve noe. Vil du ikke kjøre Paris-hjul, da? Jeg hørte ikke så... Ok. Nei, takk. Men da får du se på det. Men se, de skal bli... Hvor er det vi er på veien nå? Det vet ingen. Fordi alt er et mysterium her. Fikk du med deg det? Nei. Jeg fikk med meg alt, jeg! Er ikke det ganske dyrt her, da? Hva er vi oppi nå, Jens? Nå sitter vi i Paris-hjul, og nå skal vi kjøre rundt og se på utsikten av Oslo. Følg med! Oi! Det skal bli bra. Oi, så mye man kan se. Og jeg har høydeskrekk, så dette passer jo supert. Herfra ser man mye. Ikke man ser mye. Tenk så mye man kan se. Jeg kan se rådhuset. Man ser mye. Wow, her er det fint. Stor skjøy. Ok. Kan. Filme hele Oslo og Sedo. Her er det så fint. Heisekran. Tenk alt det vi ser, Victoria. Ja,